Dagfinn Eckhoff, leder I ateistene. Velkommen til denne podcasten. Mange takk. Hva vil det si å være ateist? Det betyr I hvert fall at man ikke tror på Gud, eller på andre sånne forestillinger, fantasiforestillinger. Men å ikke tro på Gud, hva tror man på da? Da tror man vel kanskje på at vi får ta ansvaret selv som mennesker, at vi har et ansvar. Men det jo, det vel også en, altså at man på en måte da har ansvar, det kan man jo si, men det innebærer jo at man da tror vi har kommet hit, og verden har kommet hit av andre årsaker enn at noe har skapt oss. Ja, jeg fikk en fantastisk bok av min bestefar, da jeg var rundt 10 år gammel, som het Naturen, og som fortalte hvordan det hele hadde skjedd. Og man visste allerede den gangen, det begynner å bli mange år siden, hvordan verden hadde oppstått, og vi hadde oppstått gjennom utvikling fra bittesmå vesener. Så dette var min virkelighet. Den hadde jeg lært om, og boka var fantastisk. Mm. Men ble du aldri introdusert for Gud og kristendommen og et alternativt livssyn når du hjemmefra? Nei, ikke hjemmefra. Det møtte jeg først på skolen, og det var jo overraskende og litt skremmende, men først og fremst så følte jeg jo at jeg trodde jo på virkeligheten. Mens det de trodde på, det var noe rart. Det var mer som eventyr. Og eventyr kan man ha et avslappet forhold til. Men du er født I 1947, ja. Så vi snakker da om 50-tallet. Det var det. Vi spiller tilfeldigvis inn det her I Bærum. Du vokste opp I Bærum, sant? Ja, da jeg vokste opp på Jar og gikk på skole på Eiksmarka. Så... Det relativt nært. Men hvor utbredt var det, jeg må si, dine venner, var du en av de få som ikke hadde fått introdusert Gud med morsmelken? Jeg var nok det, og jeg var jo fylt av min forståelse av virkeligheten, og tenkte at jeg fikk jo frelse mine skolekamerater fra alt dette tøvet. Mm. Så jeg fortalte dem om naturen, den boka som jeg hadde fått og lest, og var en slags frelsesskikkelse. Det ble ikke så heller med mottatt. Han tror på et tre I hagen, han tror på et tre I hagen. Det passet ikke. Men disse vennene du hadde da, og hva skal jeg si, hvilken alder var det du begynte på en måte å nærmest forkynne ateismen til? Ja, det var vel 10-åring, tenker jeg. Ja, akkurat. Men hva slags tro var det dine jevnaldrende hadde da? Det var jo helt alminnelig kristen tro. Vi ba fader vår og sang salmer, og det var en del av det som var fremmed for meg. Og førte da også til at jeg under fader vår bønnen rakte tunge til frøken, for jeg førte dette som et overgrep. Meg. Ja, for du ble tvunget, det var obligatorisk. Det var obligatorisk. Da ble hun sprutrød I ansikt, og relativt kort etter dette så fikk jeg slippe religionsundervisningen. Hvordan fikk du slippe? Var det noe system for fritak på den tiden? Det var vel ikke egentlig noe system, men de fant ut at jeg kunne være I andre klasser på den tiden. Da kunne jeg tegne og kose meg og gjøre hva jeg ville. Men du var den eneste? Jeg var den eneste. Ja. Mm. Men hva slags forhold var det dine jevnaldrende hadde til det å tro da? Altså, når du, jeg vil tro du engasjerte dem I diskusjoner om det. Hvor fundamentert var troen? Kunne de argumentere tilbake for sitt syn? Nei. Og det ble ikke noe særlig argumentasjon.
Og det førte jo til at jeg var litt sånn fredløs, litt utenfor, og slet med det egentlig ganske lenge, faktisk opp gjennom, gjennom skolen. Jeg var en særing. På grunn av, i hovedsak på grunn av at du ikke trodde de andre gjorde det, eller andre ting ved deg også som på å si, mer psykologisk fundamentert? Det kan sikkert ha vært andre ting også, men jeg tror det at jeg aktivt liksom sto på noe helt annet enn de gjorde, var det som var utslagsgivende. Mm. Så gjorde jeg jo også andre ting. Jeg var sølvgutt, og det var jo også litt spesielt. Så jeg var ikke helt hjemme på den skolen, og det forfulgte meg opp gjennom gymnasiet. Jeg skrev jo også stiler som ikke passet så godt, og leste dem opp. Jeg skrev relativt bra, og leste opp dette her i klassen, og lærerne var jo litt stolt av meg, men samtidig så sto jeg jo litt utenfor. Jeg husker at frøken på gymnasiet, jeg hadde skrevet en stil hvor jeg blant annet sa at Jesus var en ørkenvandrer, hvorfor skal man gå rundt og tro på det som en fyr i sandaler sa for 2000 år siden? Den stilen, jeg pleide å få meget på stilene, men frøken kom til meg etterpå og sa at jeg var veldig i tvil om hvordan jeg skulle vurdere dette her, så jeg gikk på lærerværelse og lot noen andre lærere også lese det, og den ene læreren sa at det var en G, men ateisten der, det var bror av Carl Evang, helsedirektøren, han sa det at dette er en nogen. Ateister må lære å oppføre seg ordentlig. Ja vel. Så det synes jeg var litt spesielt. Ja. Så ateister ble jo opplært til å gå med halen mellom beina. Akkurat, det var på en måte, det var ikke noe man burde si offentlig på en måte, eller plage folk med sin egen mangel på tro. Hørte ikke hjemme i et bedre selskap. Ja. Nå er det vel nesten blitt motsatt, er det ikke det? Ja, det synes jeg var litt sterkt sagt, men det er vel fortsatt litt på siden å være ateist, men det er jo stadig flere som er det, men jeg tror fortsatt mange går litt med halen mellom beina. Men jeg så en undersøkelse som var tatt opp av et meningsmålingsbyrå i Norge, som tilsa at jeg tror det var 51%, ja, som sa at de ikke trodde på Gud nå. Ja. Og da er vel ateisten rett og slett i flertall? Det er i flertall, men noe med oppdragelsen som kanskje gjør at man fortsatt er litt forsiktig, og at man ikke skal nødvendigvis ta det opp i enhver sammenheng. Cirka halvparten av kaller seg ateister, og halvparten, altså av denne halvparten, halvparten ateister, og halvparten kaller seg humanister. Det er et par år siden. Ja, men du er også, kaller deg også humanist, gjør du ikke det, eller? Jeg har vært inne og sett på hjemmesiden til ateistene, og dere kaller vel at livssyn, det er et humanistisk livssyn. Ja da. Og veldig mange, i hvert fall i Human-Etisk Forbund, er vel også ateister, eller i hvert fall påstår at de er ateister. Stemmer ikke det? Ja da, det er nok riktig det. Men for din egen del, hva innebærer det å være humanist? Nei, det betyr jo at vi må ta et ansvar som mennesker, og at det menneskelige aspektet, det humane aspektet, står sentralt i livssynet, og hvordan du vurderer hva som er rett og galt, og forholdet til andre mennesker. Jeg mener at empati for eksempel er en veldig viktig del av humanismen, at du har innlevelse og tar hensyn til andre.
Altså det blir den moralske dimensjonen som man pålegger seg selv som ateist, da. Kan man si det sånn? Ja, det er jo også det at det er ingen overnaturlige makter som bestemmer. Du er nødt til å ta ansvaret selv. Og som menneskehet, eller som grupper, du må ta ansvar. Men føler du, eller er oppfatningen din, at de religiøse ikke tar det ansvaret på samme måten som ateister gjør? At man overlater det moralske til en høyere makt? Det er nok en del av det, men det har jo noe med oppdragelse å gjøre, hvordan man forholder seg til andre mennesker. Og troen innebærer jo masse bestemmelser om hva som er rett og galt, og hva du kan tillate deg. Mest skremmende ser vi det jo i møte med kulturer som har et mer ekstremt syn på menneskeverd og slikt. Islam har jo kommet til oss og er på mange måter det som kristendommen var for oss for noen generasjoner siden. Men i forhold til det så vil det vel kanskje da være at alle, altså religioner har ikke nødvendigvis et likt etisk rammeverk, hvis vi kan kalle det det, og hvor noen har et bedre rammeverk enn andre. Jeg tenker på overgangen fra det gamle til det nye testamentet for eksempel, men også forskjellen mellom islam og kristendommen. Ja, det er vel grovt sett riktig det. At det har jo også noe med det at utviklingen av humanismen i den vestlige del av verden tok litt brodden av mye av de sterkeste undertrykkende elementene i kristendommen og bakgrunnen for kristendommen. Men hvis vi tar for oss kristendommen da, før vi kanskje eventuelt også går litt inn på islam, hva er det du mener er de undertrykkende elementene av kristendommen? Og jeg spør da egentlig med utgangspunkt i at mange vil jo mene at den er at det kristne budskap er veldig nestekjærlig, at også kimen til humanismen, eller den humane tanke, også er tydelig i kristendommen. At det var en forbedring i forhold til det budskapet som kom fram, eller den gudsskikkelsen som kom fram i Det gamle testamentet. Er du uenig i det? Til en viss grad, men Jesus-skikkelsen er vel litt dobbel. På den ene side så har du dette med å vende det annet kinn til, og at han har en sånn sympatisk side, og samtidig så sier han forferdelige ting i Bibelen. Kan du nevne noen eksempler på det du mener er forferdelige ting som er budskapet til Jesus? Han sier et sted, men disse mine fiender som ikke ville ha meg til konge over dere, før dem hit og hugg dem ned for mine øyne. Lukas 19:27. Mm. Og det er flere sånne ting som viser at det er to sider også ved Jesus. En dualisme. Mm. Som kanskje er vanskelig å komme bort fra gitt tiden det ble nedfelt på. Mm. Så humanismen oppstår jo som en konsekvens av at man forstår mer av menneskesinnet og av hvordan verden har oppstått. Det rimer jo ikke helt med Bibelens fortelling, eller Korans fortelling for den saks skyld, om hvordan verden oppstod. En fryktelig lang utvikling
fra noe helt annerledes. Det jo fantastiske perspektiver som jeg ble veldig opptatt av som barn da, og fortsatt ser som viktig. Mm. Men mener du at et samfunn hvor majoriteten ikke tror på en Gud og en gudsfortelling og en sånn skjebnefortelling for mennesket vil være et bedre samfunn? Ja, det tror jeg. Å ha et realistisk forhold til hvem vi selv er og hvem våre medmennesker er, hva slags, hvordan vi har oppstått og hvordan vi må ta et ansvar for den kloden vi har kommet til, at det er bedre enn et religiøst utgangspunkt med en straffende Gud. Men det er mange som argumenterer egentlig ganske motsatt, som man kan kanskje si at de har et relativt negativt syn på menneskets evne, men som da mener at hvis det ikke er en ekstern autoritet for rett og galt, så vil mennesket gjøre veldig mye galt. Mm. Sånn at det er nærmest en forutsetning for et moralsk samfunn, at man forankrer autoriteten, moralske autoriteten utenfor mennesket selv, altså en Guds skikkelse. Jeg mener at vi fødes, oppdras blant mennesker, og vi lærer å forstå, bare se på et lite barn. Vi er jo sosiale og har muligheter til å vokse opp til noe fantastisk, og religionene har stort sett prøvd å ødelegge det fantastiske som mennesket er. Og samtidig, denne innsikten i at vi har våre begrensninger, det hjelper oss også kanskje til å forstå og ta ansvar for tilværelsen. Men kan det ikke være sånn at, for det er vel intet kjent samfunn som ikke har hatt en eller annen form for overtro eller religiøse forestillinger som gir en forklaring for hvorfor mennesket er der, hvorfor naturen er som den er, og så videre. Og det er jo de som har religionssosiologisk forklart det som at religiøse forestillinger er hensiktsmessig i forhold til å skape identitet, skape samhold, at det har vært et viktig, ikke nødvendigvis nødvendig, men et viktig lim i utviklingen av menneskesamfunn. Og at en av de tingene som var med kristendommen til forskjell fra jødedommen, var at den klarte å favne bredere, og dermed muliggjorde veksten av større politiske enheter. Ja. Jeg er mer opptatt av å se på den kunnskapen vi har i dag om hvem vi er, og at det er den som er viktig, og at disse gamle forestillingene bringer forvirring inn i forståelsen av oss selv og ansvaret for hele kloden. Ja, du mener at nærmest uansett hva konsekvensen av det vil være, så må vi søke sannhet mest mulig. Ja, og sannhet handler jo også om forståelsen av konsekvenser av hvem vi er og hva vi gjør med hverandre. Men altså, i forhold til det, for at budskapet, og det har jo blitt tolket, du kan si, du nevnte en passasje der fra Lukas evangeliet, som jeg vil tro de færreste, jeg kan ikke si om det er på en måte, jeg har ikke lest det, eller jeg har sikkert lest det på et tidspunkt, ja. uten å bite meg merke. Jeg vil tro, gitt sånn du formulerte det, at det budskapet der ikke er noe norske prester snakker ofte om i kirken. De vil nærmest prøve å glemme det på samme måte som vi kanskje, eller enda tydeligere da i islam, hvor det er så mange passasjer med så
blodige og dømmende holdninger, at muslimer flest vil prøve å ignorere at det helt tatt står der. Jeg tenker at en del prester vil kanskje si det sånn, vi vet det, men vi liker det ikke. Men poenget mitt der er at hvis de reformerer sin egen tro, de siler ut de tingene, de passasjene, det som ikke tar seg godt ut, eller som ikke er rett og slett noe som man moralsk kan stå inne for i dag, så kan man vel ikke utelukke at det å ha en tro faktisk kan føre til gode handlinger, i den forstand at hvis man tror man blir, på enkelt fortalt, sendt til helvete, hvis man gjør noe galt, så kan jo det få folk til å gjøre noe godt. Ja, jeg vet ikke, jeg tenkte på ting vi har opplevd ganske nylig med skyting i Oslos gater av homofile mennesker. Dette ble tatt opp under Arendalsuka, hvor jeg var, og jeg spurte da jeg fikk sjansen til å snakke med biskopen som var til stede, om må det ikke være vanskelig når man forholder seg til at det står i Bibelen at homofili er faenskap, og at Gud har sendt ild og svovel over Sodoma og Gomorra. Må det ikke være vanskelig å forholde seg til det? Jo, sa hun. Det er vanskelig. Det er et problem når skriften taler imot menneskeligheten. Men hva slags konklusjon trakk hun på en måte av det? Jeg oppfattet det sånn at hun rett og slett innser at hun har et problem. Ja. Ja, for det er jo, hvis man ser på den norske kirke i dag, så er det jo, det er jo mange som er, som man kaller mer konservative kristne, som er dypt uenige i mange av de nye holdningene som reflekteres blant norske prester, biskoper og den norske kirke, som mener at de har forlatt da, den opprinnelige, egentlige kristne tro. Jo. Vi er vel en sånn senfase av kristendommen, og det er jo en sterk utvikling i retning av mer aksept for ateisme, og at disse gamle ordene, og de dør hen, og så vi har jo bare reminiscenser av de gamle religiøse igjen, så der tror jeg utviklingen er ganske rask. Men liker du den kirken vi ser i dag bedre enn den kirken som var på 50- og 60-tallet og 70-tallet, når da ateistene eller da gamle hedningssamfunnet ble etablert? Ja, jeg gjør jo det. Jeg har jo sansen for denne biskopen som sliter med sin skrift, og som beveger seg selv på et humanistisk plan. Det er jo en sunn utvikling. Men så det er da vi har en tro, en kirke som beveger seg mer i retning av det kanskje det humanistiske livssynet tilsier og svarer til? Ja, jeg tror det. Jeg tror det at vi blir jo stadig mer oppdratt til å ta ansvar, og det er jo det som er det humanistiske elementet, det at vi tar ansvar, vi innser hvem vi er, og forholder oss til hverandre, og utvikler empati mer enn straff og slikt. Men hva med dette elementet om at tro gir en trøst i livets siste faser, altså i møte med døden? Er ikke det i seg selv
et argument for at man bør la folk tro? Jeg tror at det å være glad i livet og innse at det har en begrenset lengde, det er sunt å forholde seg til den virkeligheten. Og kanskje være klar over at døden ikke nødvendigvis er noe så negativt. Den er bare det at nå er livet slutt. Nå går det ikke lenger. Det må vi alle erkjenne. Du har aldri tenkt at det kunne vært behagelig å tro, å ha en tro? Nå har jeg aldri vært så imponert over paradisiske forestillinger. Jeg forholder meg liksom til det som er godt og hyggelig her på jorda. Så det er ikke noe fristende for meg. Blir man mer realistisk innstilt, så blir det jo bare tøys og tull. Men kan du merke på mennesker om de tror eller ikke? Jeg tror ikke man ser det på dem sånn uten videre. Jeg tror man må inn i en dialog, eller man må se på hvordan de forholder seg til ting. Om de er innser at menn og kvinner er likeverdige, for eksempel. At man skal oppdras med å lære å stole på seg selv, eller ikke. Det er jo slike ting som gjerne skiller det religiøse og det humanistiske. Mm. Men der har det vel også skjedd mye, eller det varierer i hvert fall min erfaring, er jo at noen steder i verden, og blant visse mennesker, så er det en veldig sterk tro i den forstand at man mener Gud, guder, innvirker nærmest på det daglige livet, altså på handlinger, følger med. På islam så kaller man, så er jo, det er et uttrykk som ikke bare er en sånn automatisert frase, dette med inshallah, hvis Gud vil. Det er mange som man kan mistenke nærmest fraskriver seg selv litt ansvar i den prosessen, ikke bare fra, men rent faktisk tror at man ikke har noe særlig innvirkning på det som skjer selv. Og det er jo kanskje en ganske stor forskjell til veldig mye av det som er en tro, en kristen tro i et land som Norge nå, hvor mange har, også på grunn av den filosofihistorien vi har, gått fra å tenke at Gud er en skikkelse som følger med til enhver tid og nærmest fører et regnskap av hva vi gjør, til at man har en gudsforståelse som tilsier at Gud kanskje satte noe i gang, men deretter ikke har innvirket på, og ikke innvirker på, daglige hendelser og utviklingstrekk. Så jo mer man innstiller seg på å sette seg inn i og forstå hva mennesker er og hva som fungerer, hva som er godt og sånn, jo mindre viktig blir jo disse forestillingene som etter hvert falmer hen. Så lærer vi jo rett og slett å innse hvordan vi skal forholde oss her i verden, til hverandre, til livet, til utviklingen på kloden og hva vi har ansvar for å ta vare på, siden det ikke er noen Gud som passer på at det går bra. Nei, og det er jo, jeg bare tenker at det er en ganske, altså det har skjedd ganske mye med troen på overnaturlige krefter og Gud opp igjennom historien, for vi har jo tilfeller hvor man kan ta noe så enkelt som en regndans eller en eller annen offring man gjorde, ikke sant, av et dyr og i ytterste konsekvens også mennesker, for å oppnå et eller annet resultat på jorden, ja. Som jo var
sånn jeg tolker det, helt reelle handlinger som folk trodde hadde en innvirkning. Ja. Til en situasjon hvor man nå... altså, det er vel ikke veldig mange som ber i Norge nå om konkrete utfall. Tror du det? Nei. Jeg tror det blir... Jeg tror det er en klar reduksjon av dette, så vi er vel i en siste fase av kristendommen i Norge. Hvor det er, det vil simpel, som si om 100 år, så hva tenker du da? Da er det ingen, da tror man ikke lenger. Det finner nesten ingen som tror. Jeg synes det ser ut som det går den veien, og det er jeg jo såre fornøyd med. Så du har ikke noe, det er jo de som sier at man har en eller annen revival, eller altså en, det er en bølge nå igjen, hvor man søker til kirken, hvor man søker til troen igjen. Du ser ikke det? Nei, jeg gjør ikke det. Jeg synes at utviklingen har vært rimelig rettlinjet bort fra tro. Og det ser du jo på mengden mennesker som er står i statskirken og ikke. Men det er jo fortsatt mange som står i statskirken. Ja da. Altså mange flere enn de som sier de tror. Jo, det er utrolig hva vaner bestemmer. Det er et skritt å gå ut selv om man ikke tror lenger. Så finnes det alltid noen besteforeldre som man skal ta hensyn til. Mm. Men det må jo ha skjedd, det har jo da helt åpenbart skjedd veldig mye i Norge siden du vokste opp. Helt klart. For nå er du jo da ikke lenger i mindre tall. Neida. Er det, vi skal reflektere litt over den kampen dere har gjort, eller kanskje vi skulle egentlig gå tilbake igjen litt til hvordan da ditt aktive engasjement mot kristendommen først og fremst da, som var dominerende i Norge da, og senere mot religion generelt. Hvordan startet det? Jeg har lyst til å nevne noe fra starten av hedningssamfunnet, ja, som var bakgrunnen for ateistene. Mm. Det var min lillebror og en gjeng forsøksgymnasiaster i Bærum. De opplevde den kristne vekkelsesbølgen fra USA med ungdom i oppdrag og hva det nå het. De møtte disse ungdommene som var så fulle av tro, og de ble skremt, og de dannet hedningssamfunnet som en reaksjon. De laget viser. En av dem begynner sånn: mine venner er blitt kristne, men det er ikke jeg. Jeg sitter her alene og er så sur og lei. Jeg kan ikke finne den rette vei. Så jeg sitter her og venter på at noen skal komme og frelse meg. Akkurat. Men, så de startet hedningssamfunnet. Mm. Det må jo ha blitt, og det du beskriver da fra 50-tallet, er jo, du beskriver det som et problem rett og slett. Altså kristendommen var et problem for dere som ikke trodde. Ja. Men så hadde man jo også humanetisk forbund. Hva slags forhold hadde hedningssamfunnet og det miljøet der til humanetisk forbund? Egentlig ganske bra. Christian Horn satte jo stor pris på disse ungdommene som gjorde opprør. Og vi fikk en stensilmaskin av ham, sånn at vi kunne få trykt våre skrifter og våre sanger og slikt. Mm. Og det var bare positivt. Og på et eller annet tidspunkt så var vi blitt opp mot 1000 medlemmer. Og da
da var jo humanetisk forbund i oppstarten av et skikkelig oppsving med borgerlig konfirmasjon og sånt, og så de fikk låne vårt medlemskartotek og fikk masse nye medlemmer på det tidspunktet. Da var det opp mot 1000 medlemmer hos oss, og Humanetisk Forbund var kanskje på 1500 og fikk mange nye medlemmer gjennom å få lov til å låne vårt medlemskartotek og henvende seg til folk. Og det var jo ikke noen rivalisering, det var bare to ulike utgaver av humanistisk organisasjon. Men gikk dere i Hedningssamfunnet, var dere mer aktivistiske, sterkere virkemidler? Hvorfor var det to forskjellige? Jo, dette var jo et denne gjengen som startet Hedningssamfunnet, det var jo et ungdomsopprør som i langt større grad var opptatt av å ta opp kampen med religionen, mens Humanetisk Forbund den gang, og egentlig som nå også, kanskje først og fremst var opptatt av å fremstå som et godt alternativ til religion. Mm. Så og Humanetisk Forbund har jo vokst enormt på å ta den forsiktige, pene, snille utfordringen, og Christian Horn var jo også genial ved at han fant opp borgerlig konfirmasjon, som jo har spredd seg veldig, og var en veldig flott måte å plassere humanismen hos barn og ungdom. Mm. Men hvorfor var det, og når vi snakker om Hedningssamfunnet og etablering, da er vi på begynnelsen av 70-tallet, stemmer det? Mm. Men hvordan utviklet dette seg fra 50-tallet og fram? Altså Norske Kirkes posisjon og betydning og sikkert da i din oppfatning negativ innflytelse. Hvordan har dette utviklet seg, og hvordan utviklet det seg over tid, sånn som du ser det? Og hvor mye hadde endringene med faktisk den aktivismen som dere sto for? Jo, det er et godt spørsmål. Og på 70-tallet og 80-tallet, hvor vi var veldig aktive, ikke minst på gata i Oslo, på Egertorget, det var jo hedningenes plass, og er det vel fortsatt også til en viss grad, men det er så artig. Jeg ble kjent med Tom Christiansen, fantastisk reporter som folk kjenner fra radio om Afrika. Jeg møtte han på en forestilling han og noen andre religiøse hadde på Deichmanske på Majorstua. Og jeg syntes det var spennende, og så spurte jeg helt på tampen av dette møtet. Jeg spurte, hva er det egentlig dere tror på? Som kan akkurat det være. Men jeg introduserte meg, da tok Tom Christiansen i hånden og sa, du trenger ikke introdusere deg selv. Jeg vet jo hvem du er. Jeg har jo stått og sett dere på gata på Egertorget og blitt imponert og endret min holdning til mange ting gjennom de protestene som dere fremførte. Han endret sin tro, for Tom, vi snakker der om NRK-mannen Tom Christiansen som nylig døde, så han var personlig kristen, sant? Ja, han var personlig kristen, men det møtet med protesten ble veldig viktig for ham, og da jeg fikk høre dette, så inviterte jeg ham til å være med på et av våre møter som for relativt kort tid siden på gata. Mm. Og da sa han, den tar jeg imot. Jeg kommer, stiller opp. Og
Og det gjorde han og fortalte om sin utvikling i møte med hedningene på gata. Og holdt en glimrende tale sammen med en rekke andre gode talere. Og to dager senere var han død. Mm. Ja. Men for det har jo da på 50-tallet hadde man såkalt helvetesdebattene i Norge. Hvor, hva kan man si, i ettertid så har man vel ikke i Norske Kirke snakket veldig mye om helvete. Man snakker ikke veldig mye om djevelen lenger. Man snakker vel ikke veldig mye heller om at Jesus skal komme tilbake, frelse verden. Det er veldig mange ting ved kristendommen som har endret seg over tid, og kanskje endret seg veldig raskt i løpet av de siste 10 årene. Ja, det er lenge siden Arild Edvardsen levde, og med hans forestillinger. Jeg kan prøve å sitere ham fra et møte. Jeg fikk tak i en kassett fra et av de møtene han holdt, hvor han sier noe sånn som «Jeg husker en gang jeg var i bygd. Der var det to demoner. Kunne ikke se dem, men kunne kjenne dem, helt distinkt. Der kom ikke folk på møtene. Der ble ikke sjeler frelst. Hele natten så kjempa vi, og da morgenen kom så var de beseiret i Jesu navn, halleluja.» Mm. Altså, det er ikke så mange igjen av de der utkantbitene av kristendommen i Norge. Men vi har jo han Hanvold, det finnes gærninger fortsatt. Mm. Men de er vel ikke, det må ha vært en annen, de har måttet sett ut som en mer formidabel motstander når du vokste opp. Helt klart. Og det gjør vel noe med hvor engasjert man kan bli som ateist også, gjør det ikke det? Jo, det gjør absolutt det. Og da vi skiftet jo navn til ateistene for ikke så mange år siden, og da var vi opptatt av hvordan skal vi fremstille hva som er viktig. Og jeg var også litt bekymret for ateismen som et sånn litt tørt begrep, i motsetning til hedningene, som det var liksom litt sus over det. Mm-hmm. Så jeg satt og pratet med min sønn, og da vi skulle lansere ateismen i skrift og tale, kan vi kalle dette for den fantastiske ateismen, eller et eller annet sånt, sier jeg. Den utrolige ateismen, pappa, sa han. Og det synes jeg var genialt. Så da vi hadde det første store møtet sammen med Human-Etisk Forbund, hvor vi inviterte ateister fra Amerika og England til et stort møte om ateismen, da kalte vi det for den utrolige ateismen, det møtet. Og det var spennende, og det var veldig hyggelig at Human-Etisk Forbund ville lage et møte sammen med oss. Og det har vi jo hatt flere ganger siden. Det er veldig hyggelig og verdifullt. Men hva er det du tror på da? Altså, du tror denne boken som du... Det har jo sikkert skjedd mye med naturvitenskapelig innsikt også siden denne boken, som du ble introdusert for sannsynligvis på 50-tallet, men det er Big Bang, det er Darwins evolusjonsteori. Og at vi er jo like begeistret for det nå, og vi blir jo kjent med menneskehetens utvikling
mye mer konkret og spennende i dag enn vi gjorde den gangen jeg fikk boken av min farfar. Et av prosjektene vi har nå, det er jo å få laget en skikkelig god fremstilling av utviklingen helt fra The Big Bang og gjennom de forskjellige typene mennesker som utvikler seg fra mer apelignende vesener. Det er jo så spennende. Jeg elsker å se sånne bilder og filmer hvor de forteller om hvordan vi har utviklet oss. Og jeg savner jo at man i større grad blir begeistret over dette i skolene. Så vi jobber jo nå med å få laget en ordentlig god fremstilling. Jeg har kontakt med kjent vitenskapsmann som heter Erik Tunstad, som vil hjelpe oss å lage en virkelig god fremstilling med både prat og med film om hvordan dette her har utviklet seg. Ja, altså en samlet, enhetlig fortelling fra nærmest begynnelse og fram til nå. Ja, så langt man vet i dag. Mm. Den må jo stadig fornyes, selvfølgelig, fordi det er jo en rivende utvikling i innsikt av hvordan både verdensrommet og elementene på jorda har utviklet seg. Men det er jo så spennende. Ja, jeg er enig i det. Jeg tror jeg var i slutten av 20-årene, så satte jeg meg faktisk fore å skrive en sånn bok om alt. Det var når jeg leste om universet og biologi og evolusjon og tok en del grunnfag på universitetet sånn, etter at jeg var ferdig på Handelshøyskolen og leste i tillegg veldig mange av disse bøkene og ble veldig fascinert. Mm. Men fikk også veldig lyst til å formidle det. Ja. Og var overmodig nok til å tenke at jeg kunne skrive den boken. Ja. Og satte i gang. Og man finner jo ut hvor mye lite man kan etter hvert som man begynner å skrive om det, og hvor mye man, og når man ikke kan så mye, så føler man at man må ha med alt også. Så det ble jo så mange sider etter hvert, uten at jeg kom særlig langt fram i utviklingen, at jeg ga opp og skrev til slutt da heller en roman om en person som gjorde det. Fantastisk. Ja, for det var enklere enn å faktisk sette seg ned og gjøre det selv. Nå ble den romanen aldri utgitt, der ligger som bare som en manus. Men jeg ser hva du sier i forhold til fascinasjon og også behovet for det. Men, og det er litt merkelig at det ikke er gjort. At det ikke er skrevet. Det er selvfølgelig en voldsom utfordring å gjøre det, og få det formidlet på en måte som ikke blir for komplisert, men som allikevel får med seg det hele. Men det er jeg ser absolutt hva fascinasjonen med det ville vært. Mm. Og det er et spørsmål hvorfor det ikke er gjort. Jeg må fortelle om en ting. For meg her på bordet ligger noe som heter lungefisken Darwin. Og det var... Du kan ta visen opp i kamera her. Ja. Dette er den engelske utgaven. Mm. Det er Darwin the Lungfish. Det var en danske som for et par generasjoner siden skrev boka Lungefisken Darwin. Og den fikk vi tak i da vi hadde små barn, og leste den med stor begeistring. Og jeg fikk jo lyst til, for ikke så veldig lenge siden, og forsøke å få tak i den på nytt. Og jeg hadde jo et eksemplar liggende. Den ble utgitt på norsk og dansk. Og det endte med at vi fikk... Den var ikke å oppdrive lenger. Så vi fikk Human-Etisk Forbund med på at vi trykker opp den boka igjen. Vi fikk kontakt med kona til den avdøde forfatteren og tegneren, altså fantastiske, nydelige tegninger om hele utviklingen på jorda. Og den
det er en glimrende barnebok, altså. Så vi har fortsatt masse liggende av den boka. Og det er en beskrivelse av evolusjonshistorien det da, eller? Ja. Det, livet på jorda. Ja, det er det. Men i forhold til du sa at det kan bli litt tørt, at ismen kan bli litt tørr. Men hvor stort, hvor mye, hva er det som mangler på en måte i ateismen, sånn som han blir formidlet i dag, i forhold til de større perspektivene man har rundt størrelsen på, universet. Vi har 100 milliarder stjerner i Melkeveien, og kanskje 200 milliarder galakser i universet. De enorme avstandene, vår egen ubetydelighet på mange måter. Hva kan vi, hvordan kan ateismen fascinere unge mennesker i dag? Jeg mener jo nettopp det å se på ateismen som noe helt, som noe mye mer enn bare det å ikke tro på Gud. Altså å være en negativitet. Det positive er jo å innse hvor fantastisk verden er, og hvordan den har utviklet seg. Det er jo helt berusende å sette seg inn i disse tingene. Så det er jo det som er viktig, og det er derfor jeg også er veldig opptatt av å få formidlet dette i skoler. Den begeistringen jeg selv opplevde som 10-åring, da, det begynner å bli noen år siden, det mener jeg fortsatt er kjempeviktig. Men hva tenker du om hvordan skolen formidler dette, hva skal jeg si, denne menneskets plassering og menneskets rolle i dag, og gitt de nye livssynsfagene og så videre? Jeg vet ikke nok om hvor gode lærebøker man har, og hvor godt skolen formidler disse tingene. Men jeg tror det er behov for, siden jeg nå sitter i en organisasjon som ønsker å påvirke dette, jeg tror det er behov for å spre litt inspirasjon til barn og unge om forståelsen av oss selv og utviklingen. Jeg tror det er veldig mye ugjort der, og fortsatt så er det jo nok mange skoler rundt omkring som henger litt igjen i gamle forestillinger. Er det også fordi de skal ha for mye respekt for de etablerte religionene og barn som da kommer fra hjem hvor man tror fortsatt, og hvor man ønsker at barna skal fortsette å tro? Jo, jeg tror det at sånne gamle forestillinger om å ha respekt for gamle ting, at det er en hemsko. Jeg opplevde jo da denne læreren som ikke aksepterte at man kunne stille spørsmål omkring Jesus-skikkelsen og som vandret omkring i sandaler, at ateister skal holde seg for gode til å stå frem med hva de tror på. Det henger igjen fortsatt. Men har det, hvordan har disse, det å snakke om ateisme og det å være mot religion, hvordan har det endret seg etter at Norge ble et mer multireligiøst, multikulturelt samfunn? Ja, hvordan har det endret seg? Vi har jo fått en innvandring med islam som setter ting mer på spissen når det gjelder oppdragelse og utvikling av barnas selvstendighet og ja, egenverd. Jeg
Jeg har jo Shabana Rehmans bisettelse i veldig i nær hukommelse. Shabana var jo en skikkelig opprører med humor og kritikk mot gamle forestillinger. Og hvordan hun ble gjennom den organisasjonen som heter Født Fri, og som jo hadde som mål å få en bedre oppvekst for barn fra religiøse miljøer, og hvordan hun ble hugget ned og møtte en motstand som antagelig satte seg rett i kroppen hennes og førte til at hun nå ikke lever lenger. Jeg håper fortsatt at hun kan få en oppreisning, og at den institusjonen hun skapte etter initiativ fra Abid Raja at den kan få en ny bli oppstå igjen, da, rett og slett. For det at det du beskriver fra 50-tallet og for noen tiår siden i forhold til hvordan det var å være en opprører mot kristendommen i Norge, og det å som, altså, du beskrev deg selv som du følte deg utenfor, det er jo ikke så, eller altså, det har noen paralleller til hvordan det er å vokse opp i muslimske miljøer i Norge i dag, og ikke minst i rene muslimske land, altså hjemlandene deres, hvor fortsatt altså, blasfemi og det å ikke tro er forbundet med ikke bare sterke sanksjoner, men også dødsstraff. Enkelte steder, og den sosiale utfrysingen er nærmest total. Så kan man si at fordi kristendommen har blitt, om man kaller en sånn mild versjon av seg selv, at det kanskje er vanskelig å mobilisere den samme agget mot det som dere kunne på 50- og 60- og 70-tallet, så er det nå islam som står for den type undertrykkende holdninger som jeg oppfatter at dere og du mente kristendommen sto for. Ja, og det er jo ingen som bedre kan ta opp den kampen enn de som har avslørt hvordan dette er og var, og fremstår i offentligheten. Og da er det jo nær å tenke på Abid Raja og hans søster Abida, som begge har skrevet hver sin bok om utviklingen deres fra dette skambelagte, undertrykkende hjemmet de kom fra, og til å møte utfordringene og frigjøre seg fra disse forestillingene. De to bøkene er fantastiske, og jeg skulle hatt lyst til å lage et møte hvor disse søsknene kunne presentere sine historier og sine bøker i fellesskap i en offentlighet. Fordi det er også vanskelig for oss som ikke er vokst opp i muslimske miljøer å ta den kampen mot islam. Ikke sant? Er det ikke det? Ja, det å komme og være bedreviter, det er aldri noe godt utgangspunkt. Jeg ville tro at Shabana ville ha kunnet fortelle om det. Men føler du det? For det er jo ikke sånn. Jeg har jo vært med sammen med Shirika Hansen og skrevet en bok om islam. Og har for så vidt tatt den diskusjonen. Og det er jo fullt mulig å forstå og vite noe om islam og muslimske kulturer uten å selv ha hva skal jeg si, en familiebakgrunn i det. Ja. Men det er jo forbundet med veldig, det er veldig kontroversielt. Man blir veldig lett utsatt for
kritikk, angrep om at man har uhederlige hensikter, at det er fremmedfientlighet og rasisme og så videre. Mm. Og det er jo en av de tingene man kan observere, at hvis det er noen som er ute og stempler kritikere av ukultur, så er det en god del av de som befinner seg i humanetisk forbund, virker det som. Mm. Hvordan tenker du om det? Nei, det er en utfordring å skulle utfordre. Mm. Jeg har nok lært litt gjennom de årene siden jeg møtte Walid al-Kubaisi, som kommer med sin kritikk fra Irak og til Norge og blir en veldig viktig skikkelse. Så det er jo forferdelig viktig at det kommer innenfra, og at man må løfte frem dem som har historier å fortelle, mer enn å fortelle hvor mye bedre religion vi har, eller livssyn vi har i Norge. Men er ikke det dypt problematisk at vi da har fått introdusert religioner, tradisjoner og kulturer i Norge som vi som er nordmenn egentlig nesten ikke kan kritisere? Jo, det er en stor utfordring. Men akte alternativet, holdt jeg på å si. Det er vel bedre at ulike kulturer møtes og blir nødt til å ta et oppgjør enn å ikke gjøre det. Men tenker du da på at ved den store innvandringen, muslimske innvandringen til vestlig mer sekulære land, at det kan slå positivt tilbake på en sekulær utvikling inni islam og inni de muslimske samfunnene også? Jo, det er jeg nok så overbevist om. Så forskjellige er de ikke. Det er bare det at de ligger litt lenger tilbake, sånn at spennene er større. Det er mer å overvinne. Men noe tror jeg på, og det er jo menneske. Og jeg tror på det fordi vi er der, og vi er nødt til å ta ansvar. Så vi kan ikke unngå å ta disse kampene. Du mener at den kampen, kan si, mot islam må vi ta i Norge nå? Ja, det mener jeg. Og det er jo veldig viktig å ikke bare fremstå som en bedreviter, men å utfordre og la folk fortelle selv. Og derfor så synes jeg det er så fantastisk når de kommer hit og opplever å fornye seg selv og sitt syn på ting, de må bæres frem. Mm. Det er ikke vi som skal sitte der og være bedre vitere. Selvfølgelig er vi jo det. Vi vet jo best. Ja, for at det er jo ikke... Vi må jo kunne tillate oss å kunne kritisere kommunistpartiet i Kina, kommunismen i Kina, for eksempel, selv om det tilhører en annen kulturkrets. Det gjør vi jo uten å legge de samme begrensningene på oss selv som når det gjelder kritikken av islam og muslimske miljøer. Stemmer ikke det? Jo. Så det er jo noe, det er noe ved religioner, og da i hvert fall religioner som stammer fra andre kulturer enn vår egen, som har en særegen beskyttet stilling. Mm. De facto. Stemmer ikke det? Jo. Det må jo være dypt problematisk for dere, spesielt, kanskje. Eller hvor dere har, hva kan jeg si, dypt problematisk, det vil jo være for alle av oss, men ser du at ateistene nå har en spesiell oppgave å gjøre i så henseende? Absolutt. Og det er jo også det vi har brukt mest tid på de siste årene, det er jo å møte utfordringene fra innvandring og innvandringskultur. Mm. Og der blir betydningen av å møte og samarbeide
med dem som selv kommer fra disse kulturene helt vesentlig. Og det har vi også jobbet med, og vi fortsetter å jobbe med. Mm. Du har jo vært en del av den offentlige debatten i Norge i mange tiår. Det hevdes jo nå fra en del at ytringsfriheten er under press i Norge. Hva tenker du om det? Stemmer det? Hva synes du har skjedd? Er det noe i, kan si, legger vi, hvis vi ser borti fra da paragraf 185 og de mer juridiske sidene ved det, ja. Vi kan for så vidt godt komme inn på det også, men hva slags bånd legger folk på seg nå kontra hva man gjorde tidligere i forhold til hva man kunne si og kritisere og ta opp? Man blir jo redd når man ser hva slags følger det kan få, når man opplever skyting av homofile i Oslos gater. Man er jo nødt til å tenke, hva gjør vi med dette? Men vi kan jo ikke la være å ta den utfordringen. Men har det blitt verre? Altså er det større grunn til å være bekymret for ytringsfriheten nå og hva folk føler i forhold til det enn det var før? Ja, mer, jeg tenker først og fremst mer bekymringsfullt å møte mennesker som fremmer sin kultur eller ja, som tar til våpen for å fremme sin avsky for den norske kulturen. Men vi er jo nødt til å ta de utfordringene. Men er det ikke litt, for at en ting er jo selvfølgelig de konkrete truslene som kan komme. Og man kan si man må, altså i forhold til karikaturtegninger, og man har jo, hører jo det at karikaturtegnere ikke tør å tegne profeten Mohammed, aviser tør ikke å publisere det. Jeg har for så vidt kjent det på kroppen selv også, når jeg drev Reset, hvor det var medarbeidere som var såpass redde at de ikke ønsket at vi publiserte visse karikaturer. Men det går jo litt i bølger og jeg si, hva slags forestillinger man har om hvor utsatt man er og ikke er. Men det er jo en annen type begrensning på ytringsfriheten som ikke kommer fra mennesker du kan mistenke for å utøve vold, direkte fysisk vold mot deg, men som handler om sosial utfrysning, økonomisk utfrysning, man mister jobben. Altså den, jeg tenker på den type, altså no platforming, den type utviklingstrekk. Hvordan ser du på, er dette noe nytt, eller har vi alltid egentlig hatt det i en eller annen forstand? Har det blitt bedre, har det blitt verre? Hva tenker du om det? Jeg er ikke historiker, jeg tør ikke si for mye om det, men jeg sitter med en tegning foran meg her. Jeg lurer på om jeg klarer å vise den frem. Ja, det går nok sikkert bra. Det er bare å ta det i kamera her. Løft den litt opp, du. Tegningen... Tegningen er en tegning i bakgrunnen av Shabana Rehman som står på gaten, og det er like etter skytingen på Charlie Hebdo. Det som denne tegningen viser, den viser et trehodet troll. Og det er et veldig viktig poeng, at disse abrahamittiske religionene er søsken. At du skal ikke ta bare én, du må vise at det er tre deler av samme troll. Og da er det, med det utgangspunktet, er det litt lettere å karikere og vise at ja. Men blir ikke det litt historisk feil?
fordi og jeg mener kanskje med en viss grunn så vil kristne bli fornærmet over den sammenligningen med islam spesielt. Og etter min oppfatning så Jesus figuren og det budskapet som kommet ut der ganske annerledes enn Mohammed. Mohammed var en krigsherre, en meget suksessfull krigsherre som brukte vold for å skaffe seg jordisk makt. Og det gjorde han på en meget, man kan kalle det, imponerende måte. Han var en veldig dyktig politisk leder. Jesus endte opp på et kors, i hvert fall i henhold til fortellingen. Han var en taper, sånn sett en politisk taper i sin egen tid, og hadde et helt annet budskap, etter min oppfatning, et helt annet budskap enn Mohammed. Jo da, men historien viste jo at Jesus-skikkelsen ble tatt vel i vare på i organisert undertrykkelse, og så sånn sett så er nok tegningen av de tre utgavene helt reell og viktig å påpeke. Det er likhetstrekk, og jeg er ikke noen historiker, men korstog og ting som har skjedd innenfor kirken, undertrykkelse, det viser at det handler om undertrykkelse av menneske i forskjellige former, innenfor både islam og kristendommen og jødedommen. Men er ikke, når det gjelder da kristendommen, så er jo det en kamp som har vært ført, altså kampen ført mot kristendommen i lang tid i Europa. Jo. Og som har på mange måter lykkes i den forstand at det er en helt annen reformert, en helt annen reformasjon som har foregått innenfor kirken, innenfor kristendommen, enn det er innenfor islam. Ja. Og som gjør at, for at hvis jeg forstår deg riktig nå, så tenker du litt taktisk, at det er taktisk lurt å slå alle disse tre abrahamittiske religionene under ett. Fordi hvis man plukker ut den det virkelige problemet nå, fortsatt, islam, så vil man utsette seg selv for en type kritikk som det ikke er hensiktsmessig å gjøre. Så at det er taktiske grunner som gjør at du sier at man bør ta alle tre under ett. Ja, det er taktiske grunner, men det er også historiske grunner til å påpeke at det er kjernen i disse religionene er mye av det samme. Det er de samme historiene som går igjen. Muhammed var vel godt opplært i kristendom og jødedom før han utformet sin egen utgave av dette her, så at det rent historisk, rent faktisk henger sammen dette her, det er det jo ikke noe særlig tvil om. Ida, det kan man si, skal vi kanskje la det være med en stor religionsdiskusjon det her, men det var vel i hovedsak av altså, den monoteistiske ideen han var inspirert av, og så hadde han en relativt summarisk forståelse da, av jødedommen spesielt, hvor han da hevda seg å være en, prøvde jo først å hevde at han var en i rekken av jødiske profeter, og når de da ikke anerkjente de jødiske stammene i Medina, ikke anerkjente det, så fikk han en motsetningsforhold, og det endte jo med at han massakrerte alle de tre, eller fordrev, massakrerte en av stammene, og fordrev og tok slaver fra de andre, som rent historisk har en, etter min oppfatning, sterk årsak i den antisemitismen som finnes i islam i dag. Og at det er, for at nordmenn kan fryktelig lite om islam, også fordi man har berøringsangst i forhold til det. Og det er altså en historie om en religionsstifter som er veldig annerledes enn den kristne. Det er jeg helt enig med deg. Men det forhindrer ikke at det har vært utgitt veldig mye blod
i utviklingen av kristendommen også. Mm. Og at det kan ha sammenheng med at religionen har en blodig historie. Mm. Det er jeg enig i. Det er ingen tvil om at kristendommen har en veldig blodig historie, så kan man mene at den har blitt skal jeg si, kidnappet av andre type hensikter og så videre, men det er det. Jeg ser det poenget, og at det har vært en viktig kamp som man har ført mot de elementene i kristendommen. Mm. Men hvis vi da ser på hva det vil si et samfunn som ikke har en religion, og hva som kan skje i sånne samfunn, så har man jo også noen historiske eksempler som ikke nødvendigvis taler så godt. Jeg tenker på Sovjetunionen, jeg tenker på Kina, man kan jo også snakke om Pol Pots regime, altså ateistiske regimer, som har gått i de mest forferdelige handlinger og massakre ut fra de andre type ideologiske begrunnelser, hvor noen vil påstå at slike, skal jeg si, ateistiske ideologier kan få minst like alvorlige følger, og at en religion kan til en viss grad være en buffer mot sånt. Hva tenker du om det? At religionen er en buffer, det har jeg veldig vondt for å se. Det som er det sentrale er jo hva slags menneskesyn har vi og vil vi fremme, og det må jo være et menneskesyn som evner å se barnets utvikling og fantastiske potensiale, og når det ikke blir ødelagt. Altså, det er jo empati, omsorg, respekt, som er det humanistiske utgangspunktet, og det innebærer også, jeg slår jo humanisme og ateisme sammen, altså ateisme uten et humant, empatisk utgangspunkt, det er jo ikke noe. Men du er ikke redd for at majoriteten av mennesker ikke har forutsetninger for å leve uten en Gud? Jeg tenker på, hvis jeg kan sitere det riktig, Freud sa i sin tid noe sånt som, det er rent ut sagt smertelig å tenke på at det store flertall av mennesker aldri kan heve seg over en så infantil og virkelighetsfjern livsoppfatning som den kristne tro innebærer. Nå er jeg er en enkel, gammel, liten norsk ateist, og er vel mest opptatt av hvordan kan jeg påvirke utvikling i min nærmeste sfære, som i hvert fall holder seg innenfor Skandinavia. Og der... Jeg har jo bare troen på at å forstå hvordan mennesket fungerer, hvordan vi utvikler oss i møte med ulike former for oppdragelse, for eksempel, er helt avgjørende for vår evne til å ta ansvaret for denne verden. Når du betrakter et menneske som har trodd hele livet, synes du, som går på en måte fra vugge til grav i den tro, at man for eksempel da, at den kristne fortelling er sann, synes du litt synd på et sånt menneske, den forstand at du tenker at de har gått glipp av noen sentrale, viktige og attraktive elementer ved den erkjennelsen det er å være en ateist? Inni meg så tror jeg nok at jeg har litt av den holdningen, og det var vel det jeg opplevde også som barn på skolen, som vi startet med, at
dere vet jo ikke hvordan det egentlig var. Her kommer jeg med min fantastiske bok om naturen og mennesket. Jeg følte meg jo som en profet, og jeg var ikke helt velkommen i mitt eget land. Men du har jo på en måte da blitt en profet i eget land over tid. Egentlig. Nå er det jo ganske mange som som vil være enige med det du sa da. Jo, det er jo helt sikkert at humanismen har vokst i Norge, og at jeg har fått lov til å være en del av det, det er jeg stolt av. Men tilbake, det er kanskje litt vanskelig å innrømme om det er sant, men igjen, altså, har du medlidenhet med de som tror? At du syns litt synd på dem? Altså, ja, jeg gjør jo det. Jeg syns jo synd på dem hvis de går rundt og har det ille og ikke ser hvor deilig livet er. Knuller løs når det er viktig, og tar seg et glass og frydes over tilværelsen. I motsetning til liksom det å gro fast og ikke tillate å leve livet. Ja, for da tenker du på de konkrete påbudene som visse typer religioner har for livsførselen din. Ja, det er det jeg eventuelt ville synes synd på, at dere ikke har fått sjansen til å utfolde dere. Men ja. Men det er en ting. Men nå tenker jeg også på den mer sånn den filosofiske virkeligheten som man befinner seg i. Da. Det er jo noe ganske annerledes å se på livet og være av den oppfatningen at det er slutt når man dør fullstendig. Og det å tro at det skal være noe annet, for eksempel, som et av aspektene ved det. Nå er det bare slik at når den erkjennelsen har kommet til deg, at det er ikke noe mer, så erkjenner du det, og forholder deg til det. Man kan være redd for at alderdommen preger en. Selv sliter jeg litt med hukommelse, for eksempel. Og jeg merker jo at ikke alle funksjoner er like livlige i dag som de var. Men det innser jeg, sånn er det. Og så får vi prøve å gjøre så godt av det så lenge vi lever. Men tenker du, hvis du møter nå noen som tror, prøver du å forkynne ateismen til dem? Eller tenker du at la dem i fred? Ja. Det kommer jo helt an på hva slags setting det er, og hvordan du opplever kommunikasjonen med dette andre mennesket. For hvis dette er et menneske med verdier, så kan man jo diskutere hva det er som gjør at dette er verdier, og man kan sikkert ha en hyggelig samtale. Og direkte gå ut og si at du har kastet bort livet ditt, du har jo ikke skjønt hva det handler om. Det er kanskje ikke god verken pedagogikk eller humanisme. Nei, så det er, men har det forandret seg underveis for din del, hvor på en måte aktivt du har forkynt, som man kan kalle det, bruke det uttrykket, ateismen til folk? Altså, har du i større grad... Har jeg blitt gammel? Ja, ikke sant? Men også at tiden har forandret seg. Ja, tiden har forandret seg. Men det å være ærlig og kommunisere med mennesker om hva som er viktig, også om man er uenige, det er jo bare nydelig. Men man må jo høre på hva den andre sier.
Kan det ikke også være litt sånn at liksom på 50-tallet så kan man si at det var fortsatt de som ikke hadde hørt om evolusjonsteori eller Big Bang og hadde lest, hadde blitt eksponert for disse tankene og disse ideene som du hadde, og at man hadde en sånn, altså det var et element av opplysning i det, og ja, noen kunne få øynene opp, og i alle dager dette visste jeg ikke. Mm. Mens man nå har en situasjon hvor de aller fleste vil ha blitt eksponert for det, og de som fortsatt velger å tro, de har tatt det på en måte et aktivt valg om å tro, og at det er i større grad sånn nå at man nærmest gjør en litt sånn ond handling ved å ta livsløgnen av folk som bevisst har tatt et valg om at de vil fortsette å tro på tross av alt man vet. Ja, sikkert. Men jeg, når jeg kommuniserer med mennesker jeg kanskje ikke kjenner så godt, så vil man jo alltid forsøke å finne ut hvor man treffes. Hva syns man? Og så kan man kanskje si, nei, sier du det? Jeg er snarere av en stikk motsatt oppfatning. Mm. Men det er jo også spennende. Spør vi hverandre for lite om ting i dag? Ja, det tror jeg. Mm. Det har man vel sikkert alltid gjort også. Det er kanskje lettere nå enn det har vært. Å spørre folk om ting? Ja, det tror jeg. Sier du det? Ja, det er... Ja, mitt inntrykk er også at det er... At vi spør hverandre alt for lite, og at hvertfall når det gjelder da folk fra fremmede kulturer, så spør vi dem alt for lite av årsaker som gjør at, av årsaker som har med at vi tror vi er redde for å fornærme. Ja. Vi er redde for, og det er jo fordi noen tar seg nær av det også, er profesjonelt krenkbare, men det å for eksempel spørre noen som kjører deg i en taxi i Oslo, hvor de kommer fra, er det veldig mange som ikke gjør, tror jeg. Ja. Og det er jo, altså, da går man glipp av noe veldig potensielt interessant for begge parter. Hvis man ikke tør å spørre om sånne ting, hvor det er åpenbart at folk, i hvert fall familiemessig, har en opprinnelse et annet sted. Jeg er helt enig. Det spennende er jo å kommunisere med folk. Og da må du jo finne ut hvor er du, og så må du fortelle hvor er jeg, og så får du se hvordan det går. Mm. Men å ta utgangspunkt i forakt eller et negativt syn på andre, det, jeg tror ikke det fremmer en god kommunikasjon. Mm. Du bare oppfordrer folk til å spørre hverandre mer. Være mer nysgjerrige. Ja. Mens det er jo mange som har blitt litt sånn redde for, er min oppfatning. Jo, når man møter skyting på åpen gate, så har man grunn til å være redd. Mm. Men heldigvis det er jo ikke de fleste som går rundt og skyter. Mm. Og sannsynligvis er det ikke den drosjesjåføren som du tilfeldigvis sitter på med. Hva driver ateistene med nå om dagen? Ja, vi har en rekke prosjekter i den retningen som jeg har snakket om. Mm. Vi vil arrangere møter, vi vil utgi spennende litteratur, vi vil gå på skoler og få kontakt med ungdom. Men først og fremst så har vi jo da den situasjonen nå at vi ønsker å bli anerkjent som et livssynssamfunn, og at vi trenger en økonomi, at vi ikke synes det er helt greit å bare måtte krabbe på knærne til Humanitisk Forbund og spørre om noen slanter for å gjøre noe viktig, at vi gjerne vil bli anerkjent som et livssynssamfunn. Det har vi altså foreløpig ikke blitt, og vi har nå ført denne saken frem til retten, og den er under behandling. Vi mener at det er et brudd på menneskerettighetene,
at vi ikke skal anerkjennes på linje med andre livssynssamfunn. Kan du bare si det at denne sendingen her er jo så, hva skal jeg si, sponset av Frihetsforbundet, som er i noe lignende situasjon som ateistene når det gjelder da de prosessene i forhold til å bli godkjent som et livssynssamfunn. Mm. Jeg er jo styreleder i Frihetsforbundet også, vi har også fått avslag, mm. og har klaget og fått avslag på klagen også er i en prosess hvor vi vurderer å gå til søksmål eller hvilke steg vi tar videre på det. Men hvordan oppfatter du behandlingen ateistene har fått fra statsforvalteren og barn- og familiedepartementet som ankeinstans på det her? Nei, den har jo hittil vært helt avvisende, og det er litt vanskelig å forstå begrunnelsen, fordi det er jo en rekke livssynssamfunn av ulike slag med gode og kanskje ikke nødvendigvis alltid så gode sider som får dette tilskuddet fra staten for å kunne fremme sitt syn og være da den eneste livssynsorganisasjonen som ikke får dette, det synes vi er helt urimelig. Så jeg vil ikke kommentere så veldig om Frihetsforbundet er et livssynssamfunn. Det kjenner jeg ikke organisasjonen godt nok til. Mm. Men jeg synes jo det er i hvert fall vesentlig at når man har en lov som gir rett til å tilbakebetale de pengene som staten har forpliktet seg til å betale tilbake, at man skal holdes utenfor dette fordi man også er religionskritisk. Mm. Ja, for det er det som er hovedbegrunnelsen for hvorfor dere ikke får. Er det stemmer det? Ja. Og nå er det jo slik at de forskjellige religionene vil jo være stå i en opposisjon til andre religioner. Så det er jo helt urimelig at man ikke skal få lov til å uttrykke sitt syn innenfor den forsamlingen som vi er, fordi vi tror og mener det vi gjør. Mm. Så det er jo i strid med menneskerettigheten, det er vi ikke tvil om. Mm. Så vi er spent på hvordan denne saken vil gå i retten. Ja, for dere har bestemt dere for å... Ja, den er sendt til behandling i retten. Mm. Nei, det er nok sikkert, det er nok litt, jeg har jo sett begge begrunnelsene, og de har jo brukt noe ulike begrunnelser for Frihetsforbundet og ateistene, i sterkere grad brukt mot dere, at dere er mot andre religioner. Mm. Vi hevder også å være en helt vanlig humanistisk livssynsorganisasjon på lik linje med Human-Etisk Forbund og humanistene som er godkjent, og er jo... legger jo merke til argumentasjonen som kommer, er for så vidt ikke overrasket, fordi vi mener at de i forvaltningen simpelthen har bestemt seg på forhånd for avslag og konstruerer argumenter for hvorfor det skal avslå, i hvert fall i vårt tilfelle, som rett og slett har med hvem som står bak organisasjonen som sådan. Vi har vært forberedt helt fra begynnelsen på at det kom til å bli et basketak som nok for oss også muligens må ende i retten, men vi prøver å unngå å belemre rettssystemet med det. Og vi har jevnlige møter både her og rundt omkring i landet, og ser ikke at det skulle være noe ved vår virksomhet som skiller seg fra de virksomhetene som allerede får støtte, og det går jo på støtte per medlem, og det er jo snakk om 1300 kroner i året. Det er mye penger. Human-Etisk Forbund drar inn over 100 millioner kroner. Dette har jeg fått med meg. Mm. Og det er, så vi aksepterer i utgangspunktet ikke den type forskjellsbehandling som vi mener,
og som sikkert også dere I dette tilfellet her utsatt for. Mm. Men kort kanskje bare til slutt, du var jo optimistisk med tanke på ateismens fremtid. Kan du si litt mer om hvordan du tror fremtiden kommer til å være og utvikle seg, også I Norge da, med tanke på at vi har nå fått inn ulike nye kulturinnslag som har kommet kanskje kortere I nettopp den sekulariseringen enn vi har gjort I Norge? Jo, at den største utfordringen for samfunnet å møte disse nye religionene, det tror jeg på. Prosessen med å avvikle de religiøse forestillingene fortsatt I rivende utvikling, det det ikke noe særlig tvil om. Men du tror også både når det gjelder Norge og hvis vi skal si globalt at den rasjonelle og humanistiske fornuft kommer til å vinne gjennom og at hvis vi ser for eksempel islam om 200 år så det bare en en skygge av seg selv. Nå tror jeg altså ikke. Men jeg håper. Dagfinn Eckhoff. Tusen takk for at du kom på denne podcasten og ønsker bare lykke til videre med ateistene og det dere jobber for. Takk skal du ha.